Ja, er det en ny seng? Nei, vi vet nok ikke, vi bare ser litt rundt. Er det en ny... Det er Eva. Hei. Det er Roar og det er Gry. Hei, hei. Gry. Eva, hyggelig. Eva? Tåler du en støtt, den? Det er Heimdalen, ja. Det er vel det vi har på hytta, ikke da? Nei, du, det er Sturefors. Sturefors, ja. Nei, vi handler jo mest i Sverige, vi da. Ja, det er utrolig hvor mye du kan spare på å ta turen over der. Nei, helt utrolig, altså. Ja, helt rått. Hvor mye var det vi sparte bare på den der salongen, da? Nei, 3500, ja. 3500? Ja, jeg tror det. Ja, det er penger spart, Adam. Ja. Ja, det er penger spart. Ja, og så kaster vi på litt kjøtt. Også spritkvota på toppen. Kvota? Sier jeg kvota og to til, da. Ja, ja. Nei, men nei, vi tar det som en tur. Vi tar det som en tur.